Strømmen forsøkte hele tiden lange baller fram til spissene. Det var ikke plan i spillet på midtbanen. Vi skal se eksempel på det. Og når ballene kom fram til spissene, så var det som regel offside. Som her, jeg tror strømmen gikk opp til 20 ganger i offside i denne kampen. Så er det frispark for Lasse Eriksen. Langt framspill, en liten stuss, og der er Øyvind Husby og vipper inn Vålerengens tredje mål. Både Husby og Arnevåg, som var debutanter i første divisjon for Vålerengen, de skåret. Det var en ypperlig laginnsats av Vålerengen i dag, fullført altså med 10 mann på strømmen. 41 minutter er spilt, og det var kanskje typisk for strømmen i dag at de måtte ha et frispark for å få sitt reduseringsmål. Men det var litt av en perle fra Tore Karlstad. Umulig å redde for Geir Meljås i Vålerengens mål. Men